Yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Da ønsker vi velkommen tilbake til oss her i Israel, og som dere registrerer, vi er ved sjøen, men det er ikke Middelhavet. Og det er heller ikke Rødehavet eller Dødehavet, og da er det bare ett alternativ igjen, nemlig Genesaretsjøen. Og vi skal ha en runde rundt Genesaretsjøen og se hva som befinner seg her. Og vi treffer litt forskjellige folk og litt forskjellig industri. Så bli med oss på denne runden rundt Genesaretsjøen. Men kontrastene ved Genesaretsjøen er også mange. Noen raser rundt i høyt tempo, andre sitter og koser seg og fisker, sånn som han karen her, som vi har hatt en liten prat med. Han har ikke fått noe fisk enda i dag, men han håper. You think you will get fish later today? Maybe. Electronic. It's a fish steak. Vi har truffet på en fisker her, og han prater villig om sine fiskemetoder. Så so you can sleep also when you are fishing, because the fish will wake you up. No, I come here in the morning. No, no sleep here. Yes, I like a fish. Yeah. So what are you using for the fish here? This is bread, and you see. Ah, it's bread. Fish like this. Yeah, this. I make. Ah, yeah. Okay. Forklarer oss om hvordan det rett og slett er brød han lager en deig av. Og jeg får lov til å se på dette litt nærmere. Jeg tenkte jeg kunne prøve å smake på det, men da fikk jeg beskjed om at det var ikke for mennesker, det er ikke menneskemat, det er fisk. Fisken som skal bite på. No, I'm not a fish. Okay. This is only for fish. You know this, what is this? Matzah, yeah, yes, I see. Yeah, this water, and bread is what is gold. It's not stay. It's, okay. This matzah is good for it's stay after it's eaten. Yeah. Oh, okay. Okay. Smile. Oh. So you have different. This is I take two. It's eating, it's big. It's gold. Skal vi se om det har... Nothing. Maybe it's bad there. Men alarmen har ikke gått, så det at han sier det er ingen fisk, og det... Nå kommer Agne på full fart innover her. Skal vi se hva han har hatt på for noe her. No. But let me see. Take one. Yes, and here... Here's also, so the fish is hanging on this, yes. Yeah. Okay. Good. Okay. So. This. Close. Close. After. Take one here. Yeah, this is important. When you are fishing, you need this. Yeah. Of course. Wow. Good. Den elektroniske, det elektroniske stativet. Han har jo et ganske avansert elektronisk varslingssystem på fiskestangen sin. Ja.
som vi skal høre litt mer om. Hvis det nå kommer en fisk. Good. You see here? Yes. If a fish is taken, yeah. You see? Yes. So now you can sit down and sleep and the fish will wake you up. I like it, son. Yeah, good. Thank you. Nice meeting you. Okay. Thank you very much. Welcome. Det var fiskeren som satt nede med vannkanten, men her ved Genesaretsjøen så treffer vi mange forskjellige typer mennesker. Her er det en guttegjeng som har slått seg ned. Og det var ikke bare for dagen, tydeligvis. De har med seg madrassene, så de har ligget her og sovet. Sikkert ikke bare en natt, for så mye utstyr fra en natt, det vil jeg jo tro kanskje er litt i overkant. De har med seg kokeapparater. De har med seg aggregat, sånn at de har strøm. Og grillen hører selvsagt med. Skal vi se litt nærmere på hva det er for noe de holder på å tilberede her. Så her har de tilberedt mye godt på grillen. Forskjellige typer kjøtt. Og vet som er inne i disse folie, vet ikke jeg, men... Og så er alt inne i pitabrød. Pitabrød brukes jo veldig mye her nede til forskjellige typer mat. Men her ser vi at alt kan puttes inn i et pitabrød. Og så har de pommes frites, selvsagt. Her er på propanapparatet. Så står... pomfien på. Så da, her er det jo rene gatekjøkkenet de har rigget til. Stekt løk, alt som hører med, det har de her. Så la oss gå bort og se, de har satt oss ned rundt bordet en del av disse andre guttene. Så vi får gå hen og se litt nærmere på hva de sitter og spiser rundt bordet. Her er jo alt som hører med til et måltid, ser da. Salat og alt. Så det er ikke noe piknikmåltid i all enkelhet dette. Her har de full oppdekning. I'm impressed. Very good. Tidlig på formiddagen, klokka er nå bare 10. Og de har allerede kommet så langt med tilberedning av måltid. Det er imponerende. Men vi vet jo det her nede i Midtøsten, så har folk en litt annen døgnrytme enn vi har. De står opp veldig tidlig før det blir for varmt, og så har de en siesta på dagen. Og så kvikner de til igjen på ettermiddagen og kvelden når sola begynner å gå ned og temperaturen synker. Så det er litt annerledes enn hjemme. Det er jo tydelig at sånn grillmåltid klokka 10 på formiddagen, det er ikke helt typisk norsk. Ja, her ved Genesaretsjøen og på denne rundturen rundt Genesaretsjøen så har vi truffet en fotturist. And where are you from? I'm from Givatayim, it's near Tel Aviv. Så han er altså lokal her. You are working a lot? Yes, almost 15 years. Okay. And today, from where came you now? I came from Ramat Golan. Okay, so it's many kilometers. Every day 25 kilometers. Okay. And where are you ending today? Another 10 kilometers in the Tverja city. Yes. And I see water is very important when you are walking. Yeah, you have water, you have tent to sleep, yeah. You have food, everything you need for 3 days. So everything for 3 days you have in your bag? Yes. And this this pipe here? This for water. Yeah. It's make it easy to drink every time you need, yeah. You want. That's good. So you are well prepared for a walking through. Well prepared. Yes. It was nice, very nice to meet you. It was nice to meet you too. So we wish you a good walk. Thank you very much. And enjoy from the country. Enjoy you travel too. Yes, we will. So have a nice day. Thank you very much. Ja, da
går han videre på sin tur. Han går rundt 25 kilometer til dagen når han har disse utfluktene sine. Han har ca. 10 kilometer å gå igjen denne dagen. Og han har med alt han trenger for 3 dager av mat, drikke, telt og så videre. Ja, vi er fremdeles rundt Genesaretsjøen, og nå er vi i sydenden av Genesaretsjøen. Og for de som har vært i Israel noen ganger, så vet de at her helt syd ved Jordanelvens start, så ligger dåpstedet Jardenit. Og vi skal gå inn her og se litt nærmere på Jardenit, dåpstedet, hvor veldig mange grupper fra hele verden stopper. Og veldig mange grupper har dåp her i Jordanelva. Ja. If you want after this, if you have just come to me and I will give you another gift and another symbolic present, okay? Her i Jardenit, dåpstedet, så har vi også litt av det globale som vi møter i Israel. Folk fra hele verden. Og vi har nå truffet noen fra Kongo, og vi vet afrikanere. De er veldig flotte med sang og musikk, og jeg spurte de nå om ikke de kunne ta en sang for oss. Og jo da, så går de ut i vannet, stiller seg opp, og vi skal få høre en sang fra disse her. Yesu ni mwana milele, hata milele.
Da står vi her sammen med Graziella fra Jardinit. Hun har jobbet her i rundt 10 år. Og blant annet så har hun sett paven har vært her, og hun har sett mange grupper. Så vi skal stille henne et par spørsmål. Graziella, you were here when the Pope visited the place. Yes, the Pope visited the place. He didn't come here exactly, but he made a benediction for the whole Jordan River. Ja, det hun forteller at da paven var her, så velsignet han ikke bare dette stedet sånn, han var ikke akkurat her, men hele Jordan-elva. Slik at det er et hellig sted for katolikkerne. You see here a lot of groups coming, leaving from all over the world. Yes. Your personal opinion, is it a show or what do you have your personal feeling? No, I feel and I see that... Videre så sier hun at de som kommer her, det er mange har sett frem til nettopp denne dåpen, kanskje hele livet, sier hun. Og det betyr veldig mye for disse som kommer og får sin dåp i dette vannet som er Jordan-elva. Og her kommer kristne fra hele verden, uavhengig av hvilken sammenheng det er, lutheranere, evangeliske kristne, pinsevenner, katolikker, alle kommer for å markere dåpen på dette stedet. But we have from all the Christian, how do you say, Christians, branches, evangelicals, Protestants, Catholics, Orthodox, a lot of Orthodox, Pentecostal, and I really feel that people are coming here for a very religious purpose. How many visitors do you have every year? We have every year more than 500,000 of visitors. Enormt mange kommer nettopp til dette stedet. Hun sier at de har over 500,000 besøkende i året, så det er jo ganske enormt. And I see around here you have from the New Testament, from Mark, different languages. På veggene rundt her så er tekstene om nettopp Jesu dåp fra Markus slått opp på mange forskjellige språk, og vi ser det også på norsk. The verses written in each language is the same. The verses are describing the baptism of Jesus by John the Baptist. Now, why we call it the wall of new life? Because someone who makes a baptism, after the baptism, starts something new. It's like a new life. Og som hun sier, etter dåpen så starter et nytt liv for den enkelte. So every congregation or ministry can have its own language. We only give the place. We don't take any money. The money goes directly to the artist who is writing it by hand himself. Yes. So, thank you. Og da har vi fullført vår lille tur rundt Genesaretsjøen, hvor vi møtte fiskeren, og vi møtte ungdommene som var overnatta, en fotturist, og også her nede ved starten av Jordan-elva, ved det kjente dåpsstedet. En dag rundt Genesaretsjøen. Ja, se shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ja, se shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael.